De tror de har en ulv som har angrepet og tatt liv av en lokal ungdom. Ulv dreper ikke mennesker. Så du hva det var? Jeg vet ikke. Jeg har jaktet dette hele mitt voksne liv. En varg, en ulv, en varulv. Tro meg når jeg ser at ni har med et blodtørstigt odjur alt gjøre, som måste stoppas før smitten brer om seg. Blodslinjen måste kapas. Fy faen, sjekk ut her, folkens. Har du rabis eller hva? Drept. Och du kommer hit och pratar om varulvar och vandrarhistorier. Varulven, ni har gående lös här i Nybo. Det är ingen vandrarhistorie. Yeah.